Christensen i målet. Men ikke helt presist igangsatt, og det gir Stabæk en mulighet. Brunstad spissen. Og nå da, og det er scoring! Trondheimsøren dominerte lenge, men Stabæk er giske inne i feltet og tar ledelsen i denne cupfinalen. Stabæk opp til 1-0 over Trondheimsøren. 7,5 minutt før pause. Ja, det er vind, altså Markussen. Ballen midt på halvdelen til Ørn. Drar seg forbi. To spillere å spille. Og så er det en lekker kipp der over. Og Markussen offrer seg. Ja, det er strålende av Marie Dølvik Markussen, som er i ferd med å bli en profil i denne kampen. Sniker seg inn i feltet. Hun har både keeper på seg, hun har forsvarsspillere fra Trondheimsøren. Likevel evner hun å få satt den ballen inn i nettet. Og... Jeg vil...